hører på Badevaktene på NRK P3. Hei, hei, hei. Jonas heter jeg. Marie heter jeg. Ja. Og i dag så skal vi holde pusten ute i bassenget, og i dag har vi fått kvalifisert besøk. Virkelig, det er Vida fra som har vært med på 71 grader nord. Jeps. Og så skal vi sende Leo ut i Bergens gater. Uten grenser, han er den mannen altså. Ja. Og det blir konkurranser og mye annet tøys og tull, og så blir det musikk. Det blir Lady Luck med Jamie Woon først her altså, på Badevaktene. Badevaktene. Mandag til fredag. Og nå skal vi prøve noe helt nytt her i badevaktene. Vi har nemlig en mikrofon i badebassenget vårt ute på terrassen på 4. etasje. Og Marie, du står der med Vidar. Ja, men Vidar, bare her. Det var altså Vidar. Det gikk kjempefint. Ja, gjennom et basseng. Det var ganske flotte saker. Ja, ja, ja. Han dypte han hodet ned i bassenget, og så snakket han til mikrofonen som ligger i bunnen av bassenget vårt. Men hvem er denne Vidar? Hvem er denne Vidar? Vidar, du har vært med i 71 grader nord. Ja, det har jeg for et års tid siden. Eller det gikk på TV nå før jul, vel? Ja. Og da har du jo sikkert lært et par... Du er jo godt trent. På enkelte ting så klarer jeg meg bra. Så jeg håper jeg skal vinne det her. Ja, for du fortalte jo at du har holdt pusten i 4 minutter og 45 sekunder før. Ja, men det er sinnssykt lenge siden. Da var jeg 20 år, og nå er jeg snart 40. Sånn at det har vært mye hard festing og dårlige ting på kroppen som har skjedd etterpå. Så 3 minutter, det er det som er rekorden nå. 3.03. Ja, riktig. Ja, på en god dag, kanskje. Vi får se. Ja, men du er jo veldig forberedt. Du har jo dykkemaske og alt. Hva er din taktikk nå for dette her? Min taktikk, det er å sørge for at du kan førstehjelp. Det kan du jo ikke. Det kan du ikke stole på. Så hvis du ser at jeg begynner å få sånne krampe, at jeg ligger og rester, så må du snu meg rundt, og så må du trø meg på magen, sånn at det kommer ut vann. Nei, du må slutte å puste Marie, før den gang. Nå fikk du masse gode tips da, Marie, men vi håper ikke kommer så langt. Vi er jo ikke sertifiserte badevakter på ordentlig, dessverre. Ja, nå ble jeg vettskremt. Ja, du får be Vidar om å gjøre seg klar, og så skal vi gjøre på Green Day med 21 Guns først, og så blir det altså veldig spennende i badevaktene. Hvor lenge klarer Vidar? Klarer han over 3 minutter og 3 sekunder? Og blir det sykkel på han, eller må han gå tomhent hjem? Ja, her blir det Green Day med 21 Guns. Det er badevaktene på P3 som redder sommeren. Og Marie står med Vidar ute på terrassen. Går det bra med dere, eller? Det går veldig fint, og Vidar står og er forberedt med dykkemaske på hodet og barbeint. Og du har jo en taktikk om at du skal ligge ned i stedet for å stå på alle 4 med rumpa opp i været, sånn som alle andre har gjort. Det er planen, å bruke minst mulig energi. Bare slapp helt av. Ja, det tror jeg er veldig lurt. Altså, er vi klare da, eller? Vi er klare som egg. Da, ja, så kan du bare legge deg ned. Ja. Så han på med maska, og så ned her, ja. Legger seg på magen. Ja, jeg sier klar, ferdig, gå. Skal vi se. En streng dommer, det er bra det. Jeg er streng. Man får litt tid først. Og man må gire seg litt opp først, ja. Nå må han begynne. Sånn, er du klar? Ja. Ok, sier vi klar, ferdig, gå. Ja. Klar, ferdig, gå! Og der er han nedi, og han ligger helt flat. Med armene forover. For å få mest mulig energi, eller spare mest mulig energi antageligvis. Og grunnen til at Vidar gjør dette her er jo fordi at om han vinner den sykkelen, så skal han lodde den ut, for han skal på en tur til Sørpolen. Ikke sant? Og han skal da være på Sør for å markere at det er 100 år siden Roald Amundsen gikk dit. Akkurat. Så han gjør det for en kås. Han gjør det for en kås. Og det er 30 sekunder. 30 sekunder. Og det er vist ganske big deal det greiene her, altså han trenger jo litt sånn sponsorer og sånn, så da er det fint å ha en P3-sykkel og lodde ut. Så lurt. Ikke sant? Det er kjempelurt. Vi fikk melding fra Trekant Thomas her. Dykkermaske er lik juks fra Thomas. Er det sant? Vi fikk melding. De har aldri hatt noen regler på det. Nei, det er sant det. Neida. Nå er vi snart oppi et minutt. Snart oppi et minutt her. Marie, skal vi bare høre litt på lyden fra inni bassenget, eller? Ja, gjør det. Veldig stille der nede. Kan du prøve å snakke litt, Marie, så vi bare hører hvordan det høres ut når du snakker ovenfor bassenget? Nå snakker jeg ovenfor bassenget. Oi! Og her ligger Vidar. Nå rister han litt på hodet. Jeg vet ikke helt om det... Rister han? Ja, nei, ikke ennå. Jeg ble litt bekymret for det, altså. At han sa at han... at han skulle begynne å riste igjen. Ja, og det skulle gjøre førstehjelp. Det håper jeg at jeg slipper. Ja, for det har vi ikke lært nok om ennå. Nei, jeg har jo ikke det. Han ligger helt avslappet og fin her, altså. Jeg tror dette går veldig fint.
Tror du Thomas, trekant Thomas, sitter nå og tenker, faen, jeg fikk ditt te! Ja, farskeren sitter og bitten er glad og gruser. Han var veldig stolt i går i hvert fall. Ja, men det er jo, han har veldig god grunn til, altså 3 minutter og 3 sekunder er utrolig lenge å holde pusten. Det er veldig lenge, og nå er vi altså snart oppe i 2 minutter. Snart oppe i 2 minutter her, ja. Det er veldig, han ligger og slapper av og har full kontroll, virker det som, altså. Jeg må innrømme at når vi fant opp denne konkurransen, trodde ikke det skulle være sånn at de skulle klare så lenge. Nei, jeg helt enig. Men nå begynner han å riste litt grann her, okay. Men det ikke noen faretruende enda, tror jeg. 2-7. 2-7. Oi. Det ser ut som han sliter litt grann, men han ligger fortsatt rolig. Han var jo litt nervøs før han begynte. Han var veldig seriøs. Veldig seriøs, ja. Har du lyst til å være med på konkurransen? Du trenger ikke å være like seriøs som Vidar. Da kan du melde deg på P3-1987 eller badevaktene@nrk.no. Nå har det altså gått 2,5 minutter. Mm. Han driver og blåser ut litt luft her. Ja, vi hører rare lyder fra bassenget. Ja. Jeg synes vi hørte hjerteslagene hans. Ja. Ok. Hvor mye er klokka nå? Nå er det 2.42. 2.42. Jeg tror han sliter litt akkurat nå, altså. Stakkars, han må komme opp før han besvimer her. Ja, for vi kan ikke ha noen besvimelser. Nei. 2.52. 2.52. Han er sta, vet du. Han er stabeist. Han vil slå. Han vil så gjerne slå. Der er vi på 3 minutter. Da må han bare... Der har du slått han! Der har du slått han! Ah. Der har du slått Thomas, stakkars Thomas. Der er vi oppe i 3.6-7. 3.6 der, altså. Hvor lenge blir det nå? Det går fint, men nå driver han og puster litt og gulper litt opp. Jeg virker det som, jeg synes han kan komme opp nå. Ja, for nå har han jo klart det. Ja, nå har du klart det, du kan komme opp. Men han vil... Nei, han rister på hodet. Vi ikke opp. Det er fordi at han er redd for de som kommer senere. Hva er tiden? Nå er det 3.24. 3.24. Han gjør tegn til meg ved å vite tiden, skjønner du? Så 3.24, altså sikkert 3.30 nå. Da, ja, nå er det 3.30. Nå er det 3.30. Det er alt for lenge. Nå må du komme opp. Man ser at han sliter her, altså. Han spreller litt nå. Han har begynt å bli en sprell. Han ser rød ut i ansiktet, om ikke lila. Disse konkurransemenneskene. Nå er det 3.45. Herregud, blir det 4 minutter? Ja, det virker jo nesten sånn. Dette er jo helt vilt. Nå setter vi sånn standard så høyt. Ja, litt for høyt, merke. Det er ingen som vil melde seg på denne uka her, vet du. Du vil vente til neste uke. Nå, 3.58. 4 minutter. 4 minutter, jeg kommer opp. Helt blå. Hjelpe meg. Du klarte 4 minutter. Yes. Spekt da. Stakkar. Ja, nå er du er blå i ansiktet. Jeg var glad jeg slapp å gjøre noe sånn der førstehjelp på deg, men det var jo rett før. Ja, det gikk bra. Jeg ber en grad fikk da. Helt våt og helt lilla. Hva er det vi utsetter dem for, Jonas? Vidar får komme seg, og så kan vi snakke litt med han etterpå. Ja. Her får du skeleton med The Good Nature. Og hvis du har lyst til å være med på denne konkurransen, kanskje ikke denne uka her, da blir det vanskelig å slå 4 minutter, men altså P3 til 1987, eller badevaktene fra Lalfa.nrk.no. The Good Natured med skeleton på badevaktene på P3 og Marie og Vidar, når dere kommet inn igjen fra terrassen. Ja, og jeg har jo fått en melding her, ja. Hvor det står, hun kan jo ikke stå der og si at han må komme opp, hele poenget er jo å være under lengst mulig. Det er et godt poeng. Ja, det er et godt poeng, men jeg tenkte, altså det første du spurte om var, har dere noe helsepersonell der eller noe sånt nå? Fordi du kan finne på å holde pusten til du besier mer. Ja, veldig løst på den søken. Ja, det virker veldig sånn. Mm. Ja, du klarte altså 0-4-1. Klarte du? Kanon å komme over 4 minutter. Jeg trodde ikke jeg skulle gå for det, altså. Akkurat over, og det er utrolig bra innsats. Det skal holde hardt, altså. Så hvis jeg vinner her sykkelen, så håper jeg at noen går inn på fra 71 grader nord til 90 grader sør i gruppe på Facebook og legger inn bud, fordi at disse pengene skal da bruke for å prøve også å få meg ned til Sørpolen da, og være der den 14. desember på dagen 100 år siden Amundsen erobra platået. Ah. Kult! Ja, så skal vi kite over resten, altså. Vi skal gå i Amundsens hotbord og kite til resten, så det blir en kjempetur. Skal dere holde noen pusten der, eller? Skal ikke holde pusten, vi skal holde oss unna bredsprekka. Ja, vi gjør det. Takk for at du kom, Vidar, og gratulerer med 4 minutter. Veldig og lykke til på reisen til Sørpolen. Tusen takk, så bra. Det var artig å være her. Det er bra.